Jeg har vært luftambulanselege i 16 år, og av og til så drar vi ut på oppdrag hvor det er små barn som er alvorlig syke eller skadd, eller også barn som er pårørende. Da prøver vi å ha litt ekstra oppmerksomhet på de små, for vi vet at de trenger gjerne å få forklart ting litt mer enn de voksne. Vi prøver å fortelle dem så godt vi kan hva vi skal gjøre, hvorfor vi skal fly dem til sykehuset, eller også hvorfor vi er nødt til å fly mamma eller pappa. Det handler om å ta seg litt ekstra tid med de små, og det handler om å skape trygghet for de små i en situasjon som kan være veldig skremmende for dem. Da kan det være veldig kjekt å ha en liten oppmerksomhet, som for eksempel en liten bamse å gi dem, for å skape enda litt mer trygghet.